Miska, Muska, Micke, Mus! Gjemsel med domen. Og så fant jeg meg. For en tipp-topp da. Tipp-topp, tipp-topp, tipp-tipp-tipp-topp. Se helt i dag, venter kun på deg. Så strekk ut og ligg i vei. Tipp-topp, tipp-topp, tipp-tipp-tipp. Klart i bruk. Tipp-topp, tipp-topp, tipp-tipp-tipp-topp. Så ta farvel, pass på deg selv. Farvel og takk. Klart til bruk. Vi ses snart igjen. Ladies and gentlemen, would you agree? Oberkankafje part 2. Kihon kata is the first kata taught to new students. Kihon kata! Kihon kata! Så der kommer han og vil også. Okay, that was... Excellent bronze clutch, sir. Twins, you saved the world. Thumbs up, thumbs up. Yonkata! Yonkata! What the fuck? No, don't do it! You're gonna run it. What? Bim. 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 Du går på Ace nå. Ja, du skal et like quick skup mot. Ja, du må bare løpe. Jeg ser først på en pick, ja. Pressure, sånn. Jeg har litt Ace. Det går an overbeinere. Ok. A, B, C. Lett som. Nei, Bjørne! Nei, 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 nei! Ja! Hva faen feil? Hva er det? Ser du han her, Nilsen her? Han tok det fra meg.